Vi får en urovekkende video fra en kollega om at Raymond på vei hjem. Litt før tiden. Nå har vi ekstremt dårlig tid. Er det det? Hvor mye er dere har oppe nå? Du, vi har ganske mye, altså. Er det noe spesielt? Han kommer hjem om veldig kort tid og på vei hjemover. Tuller du nå, eller? Absolutt ikke. Nei, altså, her er det ikke madrass i denne senga, og det er liksom masse støv, og Rolf driver med 100 ledninger her, og jeg vet ikke, men da må vi bare hive oss rundt, da. Hvis han er på vei, så er han på vei. Det er ikke noe annet å gjøre med. Jeg bare kjører på, da. Ja. Vi skal ha spillet egentlig bortover hele her, på andre siden også. Men det rekker ikke vi. Så da foreslår han at vi legger hele spillene rett opp, i vater. Eller lån blir det vel. Og 5-4 stykker imellom. Så blir jo det... Det blir jo det ganske bra. Så rasket på. Det her er sensorene som tenner lyset i trappa. Som jeg ikke har fortalt i andre om enda. Så jeg tror det blir en kul greie når de tråkker inn her etterpå og lyset tenner av seg selv. Nå har vi en sensor i toppen og en sensor i bånd, sånn at det tenner uavhengig av hvilken retning det kommer. Jeg er litt spent, for det er mange kabler. Oi, se der. Nei. Det er noen rekkefølge her som er byttet om. Den og den tror jeg kanskje. Han tente der, der, der. Hoppet over den. Og så den, den, og så her. Så jeg må få byttet om de to. Ja, nå er det god kok. Liten tro på at vi rekker å bli ferdig før han kommer. Du må ikke stå og snakke med meg, du. Nei, Rebecca. Nå er det skikkelig stress. Vi kommer snart hjem, og vi er ganske mye igjen, faktisk. Dette her er det villeste jeg har vært med på, altså. Han kom igjen nå. Jeg er ikke ferdig. Velkommen hjem. Hei. Takk for det. Det her var bare å komme fram. Hei. Litt av en overraskelse. Ja. Ja. Hei. Fy søren, det var en etterlengta trapp. Ja, det var det. Det her skulle vært et sånn treårsprosjekt. Treårsprosjekt, ja. Ja. Du dempa det litt og sa sånn ett og et halvt. Ett og et halvt. Ja. Ja, hva tenker du om at du har klart dette på en dag? Ja, det er veldig voldsomt. Det er kjempebra. Det hadde ikke jeg klart. Nei. I det hele tatt. Og det er kanskje bevist da, på tre år. Jeg var ikke klar over at du var så tidlig. Å, skulle jeg ikke hjem i dag? Vi har ikke bare gjort dette, da. Vi har gjort litt rand til. Så jeg vet ikke om vi skulle gått inn og gått opp og sett det. Har du lyst på det? Ja. Så jeg lov til å trappe litt ordentlig på denne trappa, men først. Endelig har jeg fått trapp. Ja. Det er strøken, den. Ja, det er greit.